med TV Oddsekspertene. Om noen dager så sparkes tippeligaen I gang, og Ronny, du vet akkurat hvordan spillerne har det og føler det nå. Jeg vet at de gleder seg veldig, både spillere og ledelse og supportere og alle som omring laget. Så nå jo sesongoppkjøringen kortere enn den var når jeg var med, så de kommer fortere inn i ligaen. Stor glede blant spillere nå. Veldig stor glede, og de gleder seg veldig til å kunne slåss om poeng igjen og slippe å spille de der kjedelige treningskampene og harde løpsøkter. Men du, det lenge til vi får svar på banen, men hvem vinner tippeligaen I år, Ronny? Jeg tror Molde vinner I år igjen, og det tror jeg fordi at de har en god sportslig ledelse. De har et lag som de har klart å beholde fra I fjor, men samtidig så har de jo tatt og forsterket laget også. De har nesten sånn der dobbelt dekning på hver eneste plass I laget, så de ser veldig sterke ut. Ole Gunnar har gjort noen små forandringer. Hva tenker du om det? Han har gjort forandringer når han kom til klubben. De hadde en bra gruppe der når han kom dit, men samtidig så har han jo fått en mer profesjonalitet inn I klubben der, og fylt opp med de spillerne som han ønsker å ha dit. Så jeg må ærlig innrømme at det ser meget bra ut. Du, noen såkalt eksperter tror også at Rosenborg har muligheter. Hva tenker du om det? Ja, altså, jeg usikker på Rosenborg. De har fått Steffen. Han kommer ut og skåre mål som alltid. Men han jo I en alderstrinn som han begynner å dra på årene. Men Steffen er bra. Han skårer alltid et tosiffra antall mål, så det ikke tvil om at det kommer derfra I år også. Jeg mer usikker på den defensive biten I Rosenborg. Det stiller jeg spørsmålstegn med. Mm. Men så om de klarer medalje I år, får vi gjenstår å se. Og så gjelder gamle klubben din, Ronny, Vålerenga. Noen har tru på de også? Ja da. De hadde jo ikke en veldig bra sesong I fjor. De sleit voldsomt, kom litt på slutten av sesongen og fikk med seg noen bra resultater der. Mm. Men jeg ble overrasket over at Fella og Singh ikke spilte mer. Og det siden de to såpass unge spillere og sånt, så synes jeg det var rart. Mm. De har et bra angrepsvåpen I Veigar, Paul Gunnarsson og Markus Pedersen. Så det blir spennende å se det samarbeidet der. Ja, det viktig. Så spørs det hvordan det samarbeidet, om de klarer å få til et bra offensivt spill da, og få de I gang, som at de begynner å score mål tidlig, også veldig viktig for Vålerenga. Men jeg er spent på de år. Du, vi har hatt med oss Molde, vi har med oss Rosenborg, vi har med oss Vålerenga. Det andre klubber da, som du tror kan blande seg inn I tetstriden, så å si det sånn? Du har jo klubber som det jobbes veldig godt I, da, sånn som Tromsø, Ålesund jo også jobbes det meget bra I. Det Strømskose, ikke minst, det å utvikle enkeltspillere og gode unge spillere, de jobber sikkert veldig, veldig bra på treningsfeltet. Så jeg er spent på de også, men at de klarer å hamle opp med den jeg tror vinner, det tror jeg tviler jeg på. Og så en liten joker, nemlig Odd, blir jo nevnt I noen sammenheng. Har du noen korte kommentarer til det? Ja, Odd også de også har jo en god del gode enkeltspillere. De overrasket mange I fjor. Så, og der også jobbes det veldig, virker det som veldig godt på treningsfeltet. Så, men igjen så tror jeg at ikke de har ikke, jeg tror ikke de kommer opp helt I toppen. Har du tatt med alle medaljekandidatene nå, Ronny, eller det noen? Som vi ikke har tenkt på. Brann, for eksempel. Brann har de overrasket I fjor. Ja. Skarsfjord viste at han en bra trener. Mm. Og forrige gang Ojo og sånt nå, så kan det bli bra. Men jeg tviler på om de har den siste lille for å kunne ta hem gullet, som de sier I Bergen. Mm. Mm. Per I dag Molde og Rosenborg delte gullfavoritter ifølge Unibets odds med 2,75. Deretter følger Vålerenga med odds 9. Oddsen endrer seg hele tiden, og for å finne din favoritt og hva du kan tjene på å sette penger på, går du inn på www.unibet.com. Vi gleder oss til avspark, Ronny, og så får vi ønske alle lykke til med tippeligaen så langt, og til dere lykke til med tippespillet.